Velkommen til Elbilforeningens YouTube-kanal, og vi er akkurat nå på... Ja, vi sitter akkurat ved Panoramaveien, som er en veistrekning mellom Hemsedal og Valdres. Og det er minus 15 grader i lufta, og vi er ikke så kaldt, for vi har litt forvarming i form av en terrassevarme her, som gir oss litt ekstra varmegrader. Og den kan kobles til bilen? Den kan kobles til bilen, og den testen med camping med Kia EV9 og campingvogn kan du se på YouTube-kanalen ved å klikke her oppe. Men akkurat i dag så skal vi snakke om forvarming. Står det, hvorfor trenger vi forvarming? Det er enkelt. Du sparer til dels veldig mye tid på ladeøkt vinterstid i kulla. Du bruker mer strøm på vei til laderen, men når du kommer fram så vil du se ladefart som minner om det du ser for om sommeren. Ja, og du har kjørt forvarmingstesten på Kia EV9 bak her. Ja, jeg synes kanskje det er noe av det mer imponerende av alle de bilene vi har sett på så langt i kulla. Vi har fått skikkelig vinterkulle under testene våre, stort sett. Vi hadde en natt og en morgen da, sist overnatting, også på Golsfjellet i Tisleidalen. Der var det minus 26 grader. Vi skulle kjøre da til Gol for å lade hos Ionity. Det var 3 mil med forvarming, og da gikk det faktisk ganske fort. Vi fikk se 160 kW ladeeffekt etter bare 12 minutter. Og det hadde ikke vi sett hvis ikke vi hadde forvarmet? Nei. Nei. Kan du antyde på hvor vi hadde ligget an hvis vi ikke hadde forvarmet bilen på forhånd? Nei, godt under halvparten. Godt under halvparten. Ja, og da kan du legge på ganske mange minutter ved ladestasjonen. Ja, og du kan si denne bilen har en makseffekt på 210 kW under optimale forhold. Det vi klarte her var en gjennomsnittseffekt på 140 kW til et batteri som da bare et par timer tidligere hadde hatt temperaturer godt ned på minustallet. Så vidt jeg klarte å se, så var batteripakka mellom 18 og 22 minusgrader. Ja. Bare noen timer før. Det er veldig kaldt. Og det illustrerer jo på en måte forskjellen på lading før og nå, fordi det var litt annerledes før. Ja, ikke sant? Altså, det var akkurat det jeg skulle spørre. Hvordan var lading før forvarming? Fordi altså, jeg kjenner selv at hvis jeg blir kald i kroppen, så funker ikke den så veldig bra. Nei. Det gikk fryktelig tregt, og det er litt funny at vi sitter akkurat her vi sitter, fordi at vi kjørte vintertesten 2018 langs den veien her, med de kortrekkede elbilen som fantes da, langs strekningen, ikke nok andre veien, mot Hemsedal, og der, jeg husker jeg skulle lade opp bilene der etter tur, for det var jo nesten ikke hurtiglading å få, det var 50 kW, og batteriene var steinkalde, og det gikk sent. Så jeg lengter ikke tilbake til hurtiglading på den måten, så det er godt å se at det har skjedd en del ting på de årene. Ja. Men altså, det er ikke alle elbiler som har forvarmingsfunksjon. Noen må du legge inn i Navi, noen har ikke det hele tatt. Kan du fortelle litt om det? Ja, standard til nå har jo vært at de bilene som har kommet har den funksjonen at du navigerer til en hurtigladestasjon, lynladestasjon, og da skal bilen skjønne at nå skal det lades. I tillegg så har det kommet en del manuell innstilling, som eksempelvis Volkswagen nå gjorde med ID.7 først. Men før den tid så var det jo ingenting, og da var det kun den temperaturen du klarte å opparbeide i batteripakka underveis på kjøreturen som ga deg noe. Men i minus 26, eller minus 20, eller minus 10 for den del, så skjer det ikke all verden i batteripakka langs en landevei. Da vil du ha det her. Og det er noen moderne biler som mangler forvarming fortsatt, er det ikke det, som selges nå? Ja, og du kan si det tydeligst så er det på Peugeot E308. Den ga meg ganske dårlig ladefart, selv etter en strekning på 60 km langs motorvei. Da var det ikke sprengkule heller, så det var litt skuffende. Og sammen med Ford F-150 Lightning har heller ikke en dedikert varmefunksjon, så vidt vi vet. Men av de bilene vi har sett på, så er jo det... Jeg skulle bare si at det er litt interessant med Peugeot E308, for den har ikke forvarming, men den hadde den beste kupé-oppvarmingen på oppvarmingstesten våre, og det kan du også se ved å klikke her oppe. Men videre så har du testet ganske mange andre bilmodeller i løpet av vinteren som en del av vintertesten. Ja, det har blitt ganske mange, og nå har det vært stort sett kaldt hele veien. BMW i5, Hyundai Kona, Polestar 2, Tesla Model Y, Volkswagen ID.7, Xpeng G9, Kia EV9, Nio EL6 rakk jeg aldri å ta en full runde på, så den vil komme tilbake til, og det samme gjelder Tesla Model 3, men jeg vil anta at den gjør... Det er en fin cocktail av nye biler. Ja, det er det. Og så antar vi at Tesla Model Y og Tesla Model 3 er ganske like, så det er... De er der de skal være. Riktig nok skulle jeg ønske at Tesla også hadde hatt manuell aktivering av forvarming. Der er det kun navigasjon som gjelder, men uansett så er det... Jeg er ganske... trygg på en ting, og det er at enhver moderne elbil bør kunne forvarme før hurtig- eller lynlading. Det er en viktig sak.
BMW i5 ble forvarmet gjennom 50 km i 10,5 til 14 minusgrader. Den hadde 202 kW av maks oppgitte 205 ved lynlading. Det tilsvarte 98% av teoretisk maks, som må sies å være svært solid. Hyundai Kona ble forvarmet gjennom 68 km i 6 til 8 minusgrader. Den nådde 99 kW av maks oppgitte 100 ved hurtiglading. Det tilsvarte ganske imponerende 99% av maks. Polestar 2 ble forvarmet i løpet av snaut 70 km kjøring med mellom 19 og 25 minusgrader. Det nådde 105 kW av maks oppgitte 205, og det tilsvarte 51% av teoretisk maks, men lading fra 10 til 80% tok bare 10 minutter mer enn Polestar oppgir for ideelle forhold. Grei ladekurve gjør at det må anses som godkjent. Tesla Model Y ble forvarmet gjennom 50 km i 11 til 14 minusgrader. Den hadde 241 kW av maks oppgitte 250 ved lynlading. Det tilsvarte snaut 97% av teoretisk maks. Volkswagen ID.7 er første elbilmodell fra Volkswagen som kan forvarme. Deres manuelle optimering ble benyttet gjennom 50 km i 18 til 21 minusgrader. ID.7 nådde 149 kW av maks oppgitte 175 ved lynlading. Det tilsvarte 85% av teoretisk maks, som var helt kurant ved såpass røffe forhold. XPeng G9 trakk en lett tilhenger og ble forvarmet gjennom 50 km i 7-10 minusgrader. Den nådde 227 kW av maks oppgitte 300 ved lynlading. Det tilsvarte snaut 76% av teoretisk maks, men den kan bedre. Det hører med til historien at lynladeren kunne levere maks 270 kW her. Kia EV9 trakk campingvogn og ble forvarmet gjennom 29 km fra Golsfjellet til lynlader i minus 25. Da forvarming startet, var temperaturen i battericellene mellom 10 og 17 minusgrader. EV9 nådde 183 kW av maks oppgitte 210 ved lynlading. Det tilsvarte 87% av teoretisk maks, som var ganske imponerende ved såpass dårlige forutsetninger. Det er ikke alle biler som viser batteritemperatur, det er veldig få faktisk. Ja, hvorfor skulle vi gjerne sett batteritemperatur i infotainment-systemet? Jeg elsker batteritemperatur. Det har jeg fått med meg. Jeg vet at det er geeky og nerdy og alt det der, men det gir deg en forståelse av hvordan det ligger an med tanke på hurtiglading. Hvis batteriet ditt er langt på minussida, så vil det ikke ta imot noe særlig ladeeffekt. Da vil du måtte varme opp batteriet først for ikke å skade det, før du da får ny rekkevidde på plass. Så Porsche er faktisk det merke som skiller seg ut, og du finner også batteritemperatur i en bakgrunnsmeny på BMW i3. Men utover det så er det ganske flatt. Så jeg skulle ønske meg det, selv om Volkswagen kom med en ganske bra løsning nå på ID.7, hvor de gir deg på skjermen et estimat på hva de tror bilen kan ta imot akkurat her og nå. Og det laveste jeg så ved minus 20 var 3 kW, og det er jo saktere enn hjemme i garasjen. Og så gir den deg også indikasjon på hvor lang tid det vil ta å nå optimal temperatur innenfor den temperaturrammen. Så det eneste jeg savnet der, Volkswagen, det var batteritemperatur i tillegg. Det er riktig. Også for de som kanskje synes at det er litt plagsomt å måtte gå inn og enten legge til en ladestasjon manuelt, eller legge inn navigasjon eller noe. Hvorfor kan ikke vi ha forvarming på batteri hele tiden, i tilfelle du skal inn og lade bilen? Nei, det er jo nettopp fordi at det ville kreve veldig mye energi, som ville spise rekkevidde som du gjerne vil spare. Hvis bilen foretar seg ting med batteriet som du ikke vet om, så kan jo det komme som en overraskelse. I form av såkalt vampire drain, at du treffer bilen neste dag med mye mindre rekkevidde enn dagen før. Så jeg vil si at det er greit at bilen holder et orden på batteriet sitt, men at den skal bruke veldig mye energi på forvarme uten at du vet det, er jeg ikke sikker på om er en lur løsning. Og så har du hatt den favorittdingsen, denne Avalu-boksen, tilkoblet for å følge med batteri, temperaturutvikling, også lading og så videre. Ja. Fortell litt om Avalu-boksen, og fortell litt om fordelen man får som medlem i elbilføring med den. Ja, det viktigste er jo at du kan få tatt en batterihelsetest, sånn at du finner ut hvordan det ligger an med batteriet opp mot det garanterte kapasiteten som er gitt. Men i tillegg så bruker vi den boksen i vår testvirksomhet til å følge med på en del data som bilen kan by på. Og det har vi brukt nå i løpet av vintertesten, så har vi sett nøye på batteritemperatur opp mot
opp mot bruk av forvarming, så att du ser vilka effekter du får, hvor lang tid du bør forvarme for å få akseptabel effekt. Så ser vi jo at det går an å varme seg et stykke opp, men det vil si opp til den 20, 30, 40 grader I noen tilfeller, og så vil ladeøkten da fortsette faktisk opp til så mye som 50-60 grader I batteripakka under hurtig lynlading. Og da jo faktisk temperaturen I batteripakka omtrent som på sommeren. Det teoretisk mulig at en bil med forvarming som da tillater raskere lading på vinteren, og til det som sommeren også, kan kompensere for manglende rekkevidde? At kanskje I noe tilfelle at en bil med forvarming hadde vært et bedre kjøp enn en bil uten, men som har litt mer rekkevidde? Det der med kortere rekkevidde og forvarming, det et interessant spørsmål, fordi jeg vil si ja. For eksempel hvis du har en varebil som du bruker I jobb på vinteren, og du trenger å komme deg fort fra A til B, da ikke ladetid noe du ønsker å surre med, så da vil du ha det. Ja. Og så det selvfølgelig tida det tar å få opp temperaturen, altså hvor langt du må kjøre for å få nok temperatur. Og det har vist seg å variere en del, ser jeg. Så håper jeg jo, når jeg nevnte Volkswagen, så håper jeg at merker flest henger seg på og leverer fungerende forvarmingsalternativer som de vi har sett I vinterhesten her, som faktisk gjør jobben. Vi har sett mellom 75-90% av sommerladefart, og I noen tilfeller enda mer. Spot on nesten med Tesla, spot on nesten med BMW i5, og også tett på med Hyundai Kona, faktisk. Så det var et skikkelig oppsving der. Tesla var forresten først med å gjøre dette, og nærmest måkte opp veien for de andre. Dette I ferd med å bli en ting du må ha. Ja, nå skal vi runde av. Det noe mer du har lyst til å legge til? Vi kunne snakket hele dagen, James, men det minus 15 her, og Mac'en tror jeg begynner å få lyst til å lades opp. Selv med litt terrassevarm så begynner vi å bli kald litt her, for jeg har heller ikke forvarming inn I skoene. men igjen, jeg håper det ga deg litt mer informasjon om forvarming, hvorfor det så viktig, og hvis du har lyst til å se testen I sin helhet med alle tall og alle nærding som du står her elsker, så kan du gå inn på saken på elbil.no, og så ligger også en link til det I beskrivelsen under videoen. Tusen hjertelig takk for at du ser på. Vi har testet en hel haug med ting gjennom vintertesten 2024. Vi har testet lystest, alle lysene på testbilene. Vi har testet kjøring på vinterføre med tilhenge, med og uten last inn I bilen I tillegg til det. Og så har vi, hva ellers har vi gjort, Ståle? Nei, det en hel del. Det framkommelighetstest. Framkommelighetstest. Vading I snø. Ja, tohjulstrekk mot firehjulstrekk og så videre. Ja, vi har bremsetest, nevnte du. Bremsetest kommer. Vi har kjørt Kia EV9 med campingvogn her oppe, som igjen du må sjekke ut. Ellers, hjertelig takk for at du ser på, og husk å like og abonnere, og så ses vi neste gang.